Jørgen ligger vel på 21,4 meter, og Lars, kongen, han på 25,9, så det er langt, det er langt. Så, nei, det ikke så litt som det ser ut til, fordi det er så mye som spiller inn. Der ja, bra, flott, nydelig Jørgen, det mye bedre nå, det mye bedre nå. Nei, det jo triceps som veldig sentralt her, og i denne sporten også. Må ha skikkelig god arm. Veldig. Jeg har vært litt uheldig i fjor, da forstrakk jeg den. Ja, du kommer deg nå, Jørgen, der kommer deg nå. Par kast til nå, så kjører du deg varm. Hvor er vi? Ok, vi snur. Vi prøver jo å gjøre litt forskjellig. Det er jo viktig å få variasjon, ikke sant? Så i 97 så startet vi med fiskekaststanging. Ja, de er litt like de to. Fiskekaststanging og fiskestangkasting. Så, men fiskekaststanging, det førte til en del ulemper angående vedrørende hoderegionen min. Så jeg ble alvorlig tatt timelengen om å slutte, så jeg har kuttet det helt ut. Men jeg har noen, VHS'er. Ok, da kjører vi. Du klarer, Jørgen? Lars? Bra. Alright. Go for gold! Åh! Steik! Bra! Er veldig bra, Lars! Lars? Lars? Hvor lenge kommer du til å holde på med denne sporten? Med denne sporten her? Hva tenker du på da? Nei, hvordan fremtiden ser ut? Er det noen fremtid for sporten? Ja, det er jo opp til hver enkelt, altså så lenge det er stang, så er det fuglesang. Takk skal du ha! Takk skal du ha!